med Jonas fra 3. Her, og vi skal ha et litt intervju med han her. Hvem var inspirasjonen deres, eller din, når dere var liten? Du var smart? Ja. Da hørte jeg mye på denne klassiske, eller vanlige slagverker, da. De, liksom, de som var kule når jeg var ung, de er sikkert kule fortsatt, de. Mm. Sånn som John Bonham og Ringo Starr, hørte jeg på, Buddy Rich og sånne. Hvorfor begynte dere å spille musikk? Det er fordi at det er veldig gøy å spille musikk. Fordi når man blir mer og mer voksen, så får man liksom ikke lov til å leke lenger. Det er liksom ikke greit, ikke sant? Det vet dere. Altså, men når man spiller musikk, så har man lov til å leke selv om man er voksen. Det er veldig kult. Men hvorfor begynte dere akkurat med slagverk da? Det var fordi at onkelen min, broren til faren min, han hadde en sånn prank på faren min. Og det var at han ga trommesett til meg når jeg var 6 år. Sånn at faren min måtte ha masse bråk. Og eller med faren min. Så da ble det masse bråk i mange år. Hva er det beste med musikk? Det beste med musikk? Ja. Det er vel at man kan uttrykke ting man ikke kan uttrykke med ord. Og at man får leke. Det er i hvert fall det jeg føler. Når begynte dere med musikk? Jeg begynte å spille når jeg var 6 år gammel, da jeg fikk dette trommesettet som en spøk. Men så har jeg jo ikke spilt hver dag siden jeg var 6. Men når jeg begynte på ungdomsskolen og kanskje videregående, da spilte jeg. Siden da har jeg spilt hver dag. Hva liker du mest? Det er veldig masse kule folk. Og så vi musikere, vi kjenner hverandre, så det er ofte mye kjent folk som er der. Og så er det veldig sånn bredt program. At det er alt fra sånn rar støymusikk til mer sånn rolig og folkelig musikk. Og det er jo kjempegøy. Og så liker jeg Molde. Jeg er jo halvt moldenser. Min mor er fra Molde, så jeg har vært her mye, så det er veldig sånn forskjell å komme tilbake til.